Dagsins år, dagsins vers at avduga. 17. Timotheus 8, vers 12. For the which cause I also suffer these things, nevertheless I am not ashamed. For I know whom I have believed. Legg merke til whom I have believed. And am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Han sier at jeg skammast ikke, til at jeg void hverjon jeg har tro. Til at han har hørt glede i bådskapen, han kommer til trygg, og han har hørt lyftene om hva god hever gjort til røyer til de som elsker han, og han tror åren og her vi av han. Han tror at han løyer ikke, han har hørt lyfte, hva god hever lova tøymon som elsker han. Hva god gjør til røyer til tørre, som det stender i Romerbrevene 8. Whom I have believed. Den gamla danska. Annet Timotheus brev. For hvilken sag jeg og lider dette, men skammer meg ikke derved. Til jeg vet hvem jeg haver troet. Hvem? Tror du ham? Jeg tror ham. Jeg tror ikke kun på ham, men jeg tror ham. Det har vi hans ord at gjøre. Så det, jeg er nøyst å lese klottene til vita da. Det på en måte tette ganger ute på at jeg dukker tørre sparlar og her. Sparlar av hverjar suje. Hesen sparlen her. 17. Timotheus 8:12. Tu lui i østen hetta, men jeg skammest ikke vidt her. Tu i void, kvann er trygg vi å. Kvann er trygg vi å. Det er ikke det han sier. Jeg void, kvarjon jeg har tro. Tu i at hetta året hever nemlig vi enda mal jeg gjerra. At du finner et lyft i omnekka. Han gjer okkur til røyer ønsted, og så tar han i livet, så skal han komme atter og teka okkur til sånn. Til lyftet. For I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Han tror to som Herren har sagt, og at Herren, hvis han lyder seg opp i hans hendur og varvarslo, så skal Herren varvøyde han til som han vil lide opp til hans til at han vil lide seg opp til han tro av han. Så er det til bor øyne jo her. Men lyfte om at han skal nå av mål og til, ja, det imot til det som Herren vil love okken. Så frans som vi talte utsjåvande. Men han sier øyne at han sannført at Herren mentor at varvøyde til som han vil lide opp til hans herre. Det vil si at han ser lov, han ser tjeneste. Han lyder ikke av sin egen kraft at utføre sine tjeneste. Nei, han gjever seg til Herren, og så vil Herren daglig gjeve henne kraft til tjeneste, og løye han, og bruke han, og så videre. Så er det til en partnerskaper. La meg lese først King James og som versen her. For hver skuld i øsne løye hese ting, hevast hetta skammast ikkje, tog at void hverjon I have tro, og sannfører at han fører for jeg varvøyda til som jeg har lite opp til hans herre, og I møte hinnom deg. Lett jeg lukke hit til 4 Petrus brev 8:4, jeg har skrivet det under her. 4 Petrus 8:4. Her sier han, til arv av spyttelian og av dolkajan, og som følner ikke bostur, varvøytur og I himne tiltikkara. Her skriver Peter det som videre kallar I til, fra vers 3, valgsignar vir god og feir vårs Herre Jesus Krist,
som samsvarande vi sånne rujtelig og miskun hever gitt i okkun attur, det vil si endurfødt okkun, gitt i okkun attur, at ein løvligare vevn vi opprøsten Jesu Krist fra tom deio. Hever gitt i okkun attur, hvor han gitt i okkun attur, jo til kvært, til arv og spyttelian. Vi endurfødt, så skulle vi liva ut hui, og i Guds anda til endan, så får vi en auspyttelian arv, eudolkajan, og som følger ikke borstur, varvvøyter og i himne til okkara. Dalsa Bibel og som versen her. 17. Timotheus 8:12. Tøy at jeg void av kvann jeg har sett munna trygg. Nei, det ikke rett. Tøy at jeg void kvarjon i havet tro. Trus du honom, så trus du til lyfti han og givet. Til det som King James sier, til det som det gamla danska sier. Så her var vi hette her, lorste her. Ringt av finne i sånn, man ser seg ikke hver man altså. Til at jeg vet hver han som jeg har sett med alle i dag. Så er du bygget av alexandriska skrifter, så det lykka. Bygget av textus og septus. Den sanna reformationsteksten, ta sånne bøyplene, så det lykka. Det kan ikke anna. Det stender i Filippebrevet 9:6, sjåvande. Verande sannfører skjolt hetta ting, at han som vil byrja et godt verk uitikkun, vil utføre det til det Jesu Kristus. God som vil byrja et godt verk uitikkun, lyda av dere til hans herre, trygga vi det avfram av han, fylgja av honom avfram, her vi et hjerte og et villut hjerte som sier ja til hans herre. Til sjåvande treit av tog, hvis vi vender oss bort fra honom, ja, så har vi det avnokt han. Men at han tror hæson allikevel, at han hans herre, så vil han utføre det inntil det Jesus Kristus. Herren vil utføre det. Det som Herren vil atla. Han vil fullføre sitt versk og jokken som han vil byrja. Amen. Og tid som snakker om at det her at ja, Herren sier til at angene menter har skritja tar ut ur håndmøyne, og tar som du giver mer, tar av giver av et liv, at det er som dender tja Johannes 12. Ja, men hver av apostelen fell fra? Tar som vi søker himmelen, tar helt ut. Adler. Det vil si av søkja vid folk og det som byrjar tryggvande, men som fallar fra. Jeg så det fått fra. Det her finnes ein som fall fra. Det er Judas. Han fall fra. Og han fører til sitt egna sted. Han hadde glætt av nasjoneren. Han valgte heimen heldre enn Jesus. Han selte Jesus for pengar. Tryggvande folk og det som selja Jesus for mammon, det er Judas her. Og det skulle nok være samme sted som Judas. Så mykje har vi å si av tikk om at det her, på en framanna,